Denne episoden av Plussprat er laget med støtte fra vaktmester og eiendomsselskapet Plusstjenester og entreprenør og eiendomsselskapet BRG. I 2008 så etterlyste du kristne ledere i det som skulle bli den nye ekteskapsloven. Kristenfolket var helt tause. Og når ikke vi fikk noe svar, så sendte vi dette brevet da, til en del utvalgte pastorer som Fedrenes Venn fikk tak i. Og da ble det altså... Hun satt og grein hjemme, og det var trusler på trusler. Arbeiderpartiet ville jo kutte, det skulle fjernes fra all støtte. Og helt siden den gang så har det vært tungt. I denne episoden av Plussprat skal vi møte rebellen, samfunnsdebattanten, aktivisten og festivalgründeren Svein Inge Olsen, som i år 2000 etablerte protestfestivalen i Kristiansand. Vi skal ikke snakke så mye om festivalen, men om tro, om tvil og om angsten som han har båret på store deler av livet. Svein Inge Olsen er ikke bare festivalarrangør. Han har nemlig engasjert seg sterkt i politikk og samfunnsliv i Kristiansand i flere tiår. I tillegg er han forfatter og lyriker med flere diktsamlinger bak seg. Svein Inge var personlig venn med countrylegenden Chris Christoffersen og har gitt ut 2 CD-plater med norske tolkninger av hans musikk. Han kaller seg selv for hypokonder med legeskrekk, men først og fremst har han et hjerte som banker for de som er annerledes og behandles urettferdig, noe som var bakgrunnen for at han grunnla protestfestivalen mot apati og likegyldighet, og som har vært arrangert i Kristiansand årlig de siste 25 årene. Jeg har dårlig samvittighet for at du er gjest her. Ja, for du har aldri kommet til meg. Nei. Du har invitert meg så mange ganger til protestfestivalen. Og hva pleier jeg å svare? Som regel kan du i hvert fall ikke. Nei. Når du startet protestfestivalen 2000. I år 2000, altså 23 år siden, og kalte det protestfestivalen, hva var det du ville protestere mot? Vi hadde så at akkurat i den tiden der, så var det i ferd med å skje en omveltning i samfunnet. Blant annet toleranse, som er et vakkert og fint ord, var i ferd med å bli ødelagt. Vi fikk det som et intolerant toleranse, blant annet. Og så fikk vi en slags likegyldighet. Dette var år 2000. Folk var ikke opptatt av... Kollegaene mine hadde hatt feiringen til år 2000, og folk var bare opptatt av raketter. Det var ikke noe dybde i noe. Og vi fant ut at vi ville lage noe der alle kunne møtes, og der vi også inviterer de som ikke blir invitert andre steder. Det var utgangspunktet. Vi skulle ikke ha noe gjærer. Det er mange, altså det er hundrevis av debatter dere har hatt i disse årene. Hvis du skulle trekke frem sånn 2, 3, 4, som du tenker, her har det virkelig vært midt i det som du tenkte, dette er protestfestivalen til for. Den jeg pleier å dra frem, det er jo 2002, tror jeg, på en båt som viste seg å være et narkorede. Så hadde vi diskutert om anarkisme og bohemliv burde være et korrektiv til lønnsomhetssamfunnet. Og i panelet der så hadde vi jo da anarkisten og poeten Tristan Vinteren. Hvis du kjenner til han. Jeg har hørt navnet. En fargesprakende kjempe med bruldrende stemme. Og et språk som passer veldig dårlig til naboen, Olav Skjevesland. Og ved siden av dik, Sosen Krog, som satt og nippet til rødvinsglasset. Og så var det vel Per Fugli. Det var smekkfullt. Det var en helt utrolig atmosfære og debatt. Du, og nå er det jo egentlig bare... Altså når vi gjør denne samtalen nå, så er det 2 dager til protestfestivalen 2023 starter. Hva er det som rører seg inni Svein Inge når du liksom står på trappene til dette er festival? Nei, det er jeg spent på mye. Altså, verden har forandret seg veldig. Før kunne jeg stort sett gå opp
til avishusene her i Oslo. Så fikk jeg de til å lage en forhåndssak. Det kan du ikke lenger. Du kommer til stengt dør. Du vet aldri om vi får noen dekning på dette. Og det har jo mye å si med hvor mye folk som kommer. Vi vet litt på forhånd, for at vi har folk kommer rett før, eller kommer på døra. Og så er det jo selvfølgelig, sånn som nå, så er det jo alltid rett før, så er det noen som blir syke. Vi har til og med hatt folk som har dødd. Så, og da må jeg i noen tilfeller også skaffe erstattere. Og da er jeg liksom ute av den modusen da. Og så er jeg misunner deg, veldig lite folk. Jeg har et lite styr og en liten trofast stab som har vært med i mange år, men der er det også et mannefall. Klart, når du har holdt på i 25 år, så dør både støttespillere og stabsmedlemmer. I nettavisen må du ha en viss sjanse til å få inn noe. I alle fall ville Gunnar Stavrum gjerne si noe. Det er vanskelig å overdrive hvor mye Svein Inge Olsen har betydd for Kristiansand. Det er 23 år siden protestfestivalen ble arrangert for første gang. Og i løpet av disse årene så har det vært en rekke veldig interessante diskusjoner. Og evne og vilje til å ta vanskelige diskusjoner som har vært vanskelig å få folk med på. For eksempel hvordan det er å være medlem av et religiøst trossamfunn, hvordan du blir isolert hvis du melder deg ut. Forholdet mellom rike og fattige, mellom folk som har mye og sosial utjevning i Norge. Sannhet, altså jeg kan komme på en rekke temaer, og ikke minst kan jeg komme på en rekke veldig flinke foredragsholdere og debattanter som Svein Inge har fått til å dra til Kristiansand. Det er bare å se på lista over folk, og også internasjonale stjerner som liker og digger protestfestivalen. Som jeg begynte med å si, så er det vanskelig å overdrive hvor mye det har betydd, for det er ingen andre byer som har noe som ligner på protestfestivalen. Arendalsuka er etter hvert en samling for interesseorganisasjoner. Det finnes selvfølgelig debattmøter her og der, men protestfestivalen er en svær markering av noe som er veldig annerledes enn det alle andre har. Og det er midt i blinken for alle som er glad i ytringsfriheten, og det som følger med ytringsfriheten, nemlig viljen og evnen til å ta debatter som kanskje ikke er så behagelige. Så Svein Inge Olsen har betydd veldig mye for Kristiansand. Oi, oi, oi. Det var ikke gærent. Det var ikke galt. Oi, oi, oi. Din betydning... Jeg har vært usikker på om han kommer til å dekke noe. Er det sånn? Din betydning for Kristiansand kan neppe overdrives. Sitat Gunnar Stavrum, Nettavisen. Ja. Ta det med deg. Det kan jeg ta med meg. Du, dere har jo hatt store navn på festivalen. Dere har mange... tunge støttespillere som har stått opp når festivalen har vært skjør. Chris Kristoffersen, hva han betydde, country-sangeren og skuespilleren for festivalen og for deg personlig? Først betydde han jo mye for meg personlig. Gjennom masse kriser så var musikken hans en slags soundtrack som holdt det gående. Og så gjorde en del ting. Jeg skrev en bok, stod bare et par plater som han likte, og så ble jeg kjent med han. Han og kona som personer, og har sett hvilke fantastiske folk de er. Og så kom de jo ned på protestfestivalen første gang i 2004, og vært der mange ganger etterpå, og hadde støttekonsert. Og da hadde vi et underskudd vi hadde hatt med oss siden 2000. De ville ikke ha noe som helst, de ville ikke dekke reiser til festivalen, fra festivalen, i hotellrom, alt skulle de betale selv. Altså, jeg har egentlig ikke ord hva de har gjort, altså, han og kona, altså, helt fantastisk, altså, en helt utrolig personlighet. Du har skapt en møteplass, og dere har skapt en møteplass hvor ulike meninger skal brynes og møtes. Men når du selv uttrykker din mening i det ene eller det andre, så rammer det festivalen. I 2008 så etterlyste du kristne ledere i det som skulle bli den nye ekteskapsloven. Da skjedde det noe rundt protestfestivalen som du kanskje ikke helt hadde regnet med. Ja, det var en... Vi var jo... Kai, min kollega Kai, var også med på dette. Vi var begge to. Vi skulle egentlig ha en debatt i Oslo om hvorfor de
veldig rike ikke deltar i samfunnsdebatten. Vi fikk ingen av de til å stille. Og så hadde den diskusjonen rundt ekteskapsloven begynt å koke, men kristenfolket var helt tause. Og vi fattet jo at dette stemmer jo ikke. Dette er jo enorm omveltning. Og når vi ikke fikk noe svar, så sendte vi dette brevet da, til en del utvalgte pastorer, som Fedrelands Venn fikk tak i, og som de kalte for hyrdebrevet. Og da ble det, altså, da, nei, det var, hun satt og grein hjemme, og det var trusler på trusler. Arbeiderpartiet ville jo kutte, vi skulle fjernes fra all støtte, og helt siden den gang så har det vært tungt. Hun som da var kulturredaktør, da var det jo splittet, som er det fremdeles. Frem til da så hadde vi hatt full dekning. Vi kunne gå ned til den som da var kulturredaktør og fortelle om program, og de sa det og det og det dekker vi. Plutselig sa bare, vi kommer ikke til å dekke festivalen noe mer. Helt slutt. Du vokste opp i et ganske pietistisk miljø i Kristiansand, men likte å gå på byen og feste etter hvert. Ble med i en gjeng på Tinnheia. Ble vel kalt Lille Texas, den gjengen, som var ganske krevende gjeng, for andre i alle fall. Det er ikke sikkert det var så krevende å være midt opp i det, men andre opplevde gjengen som utfordrende. Og så skjer det som er blitt omtalt som vekkelsen på Tinnheia. Og midt inne i det var du. Hva skjedde? Vi var ca. 200 ungdommer på Tinnheia, og mange fra denne mini-Texas-kobberveien. Det var mini-Texas? Ja, det ble kalt det. Det var litt beryktet, den gata der. Og det ble også en stund kalt Norges tettest befolket vei, og det tror jeg faktisk det var. Folk begynte å gå på, drive opp til Vennesla, i et bolighus der, og noen av de som drev opp der var ikke akkurat, dette var jo folk fra ikke-kristne miljøer, og så sitter jeg der som kom fra et kristen miljø, altså familie, og ble til slutt sammen med min bror dratt opp der. Og det var veldig spesielt. Så det ble jo på en måte en, for meg som hadde den holdningen, på grunn av pietisten og dette med at, som hypokonder hele mitt liv, så når du liksom får høre at når noen dør, så er det en mening med det, eller Gud har tatt han hjem, så får du sånn avstand til alt som har med Gud å gjøre. Men der oppe så sa de liksom at Gud vil bare at folk skal være friske. Det motsatte. Og det var nok det som gjorde at jeg kom med der. Og det var all in? Det var all in. Det var, jeg gikk et halvt år på bibelskole hos Jan Handboll i Drøbak. Der har vi det. Ja, vi kjørte rundt det, jeg mener, husker, det var en folkevognbuss og hanket folk inn fra gata. Vi hadde møter hjemme hos folk, vi ble intervjuet aviser søndag, og journalisten holdt på å bli frelst. Det var en helt utrolig tid. Og vi reiste rundt Bergen og rundt forbi, og hadde vittnemøter, og alt mulig. Over tid så gikk dette litt sånn i oppløsning. Når du ser tilbake på det i dag, hva tenker du? Ja, jeg ser jo tilbake på det som en veldig god tid, trygg tid. Det er også den eneste tida som jeg ikke har hatt angst. Det er sant. Det var en sterk opplevelse. Jeg husker den dagen i Vennesla, jeg kunne ikke kjøre hjem på en stund etterpå. Jeg skalv. Og jeg følte det som, jeg husker at før jeg dro opp der, så følte jeg at jeg har ikke behov for dette. Jeg har det bra, jeg har det fint. Jeg trenger ikke noe. Men så var det akkurat som en tåke letta. Og så kjente jeg på en frihet som jeg ikke hadde kjent på før. Og det var helt spesielt. Det var akkurat som du på en måte ble flyttet ut av denne verden og over i en ny verden. Og det var det som gjorde at jeg ble litt sånn shaky der og da. Så det var en veldig sterk opplevelse. Og det er klart det er en sitter. Det. For du har, hvis jeg har skjønt deg riktig, på en måte strevd mellom tro og tvil nesten hele veien, og tvilen har fulgt deg som en skygge. Ja, den har det. Og spesielt fra midten av 90-tallet og fram rundt 2000 var jo bunnpunktet. Da mistet jeg faren min, og han var jo en sånn, den mest kristne personen jeg har kjent. Det høres litt dumt ut å si det på den måten, men jeg vet ikke hvordan jeg skal si det ellers.
Du var veldig knyttet til faren. Jeg var veldig knyttet til faren min, og han var en veldig stille og beskjeden mann, men han var en veldig bedende, troende mann, som når arbeideren på Mekken gikk på kommunistmøter, så gikk han på bønnerommet. Og jeg husker jo opp igjennom, så hvis det var et eller annet som var problematisk, så gikk han i sitt lønnkammer og ba. Så fikk han demens, og så mistet han i 2000, og det føltes urettferdig på et vis. Så fikk jeg for så vidt et svar på det, men det var bunnpunktet det året der, og det var det året vi startet protestfestivalen. Så ut av dette så kom det jo noe. Det er vel det der Chris Christoffers sitat om at frihet er bare et annet ord for ikke å ha noe mer å tape. Du beskriver deg selv som anarkistisk, liberal, konservativ, hypokonder med legeskrekk. Det er en fantastisk beskrivelse. Det høres ut som om man har lagt en sædcelle og en eggcelle opp i en eller slags hurtigmikser og kjørt på maks. Hvordan i all verden har du klart å finne identiteten din? Nei, det er vanskelig å si. Jeg føler jeg har litt av alt det der, på samme måte som jeg er litt hippie og litt cowboy. Så, men det er jo ikke det, det komplekse mennesket da. At man er forskjellige ting, og streber på forskjellige ting. Og da havner man i de forskjellige båsene. Men dette med hypokonder og legeskrekk, det er gøy å si, og det er gøy å høre, og det er gøy å lese. Men angsten din er ikke veldig gøy. Kan du ikke fortelle meg hvordan den river? Fordi at som leder av protestfestivalen opplever vi deg som har sett deg på avstand som røff, som tøff. Du som kjenner deg best fra innsiden beskriver deg selv som skjør og sårbar. Mm. Ja. Når kjente du på denne angsten første gangen, Svein Inge? Jeg tror jeg var 12 år etter mine foreldres skilsmisse. Kom den av det, tror du? Jeg har reflektert over det, at det kanskje har kommet av det. Jeg hadde også et komplisert forhold til min mor i mange år. Det kan ha vært ting der, altså, at alt var farlig og alt. Altså. Men det kan også være noe, at jeg var født sånn genetisk, det er vanskelig å si, altså. Jeg lærte jo for eksempel aldri å svømme, heller ikke på barneskolen når jeg var 5-6, var redd for vann. Så på et vis så har jeg nok vært redd før jeg var 12 år, men 12 år da fikk jeg den første angstepisoden. Hvordan å beskrive hva som skjer inni deg? Når jeg får angst, kommer an på, det er jo en sykdomsangst. Jeg er redd for sykdom og død. En dødsangst? Ja, det er en dødsangst. Redd for hva som skjer etter døden? Nei, så lenge du har tvil, så vet du jo ikke helt sikkert om det er noe etterpå. Men i begynnelsen, når jeg begynte å gå på byen igjen, så hadde jeg jo, og traff damer og sånn og så videre, så hadde jeg jo også et snev av helvetes angst. Men redd for den der døden i jorda. Så det har ikke så mye med Gud å gjøre, egentlig. Den kobler seg til sykdom. Du er redd for å bli så syk at du dør. Ja. Hvordan klarer du å koble denne frykten og angsten til tilliten og troen på Gud? Er det to motsetninger for deg? Det har vært det. Men så blir man eldre. Og så jeg fylte jo 60. Det har du gjort. Og det er grusomt, for å si det rett ut. Helt forferdelig. Og dette eskalerer jo da, selvfølgelig. Og det har jeg vært klar over at jeg ville gjøre. Jeg har på en måte, jeg klamrer meg mer til Gud nå. For det er det eneste håpet som finnes. Så det har blitt mer og mer viktig på en måte. Altså,
i dypet på en måte. Derfor så, det er også med å på en måte skape den troen da, som jeg klamrer meg til, men som også har tvil i seg. Så jeg kjemper jo med tvilen hele tiden, men derfor så kaller jeg meg en troende tviler. Det er godt med gode venner. Og det bør ikke være så mange, bare de er gode. Hvem i all verden er dette? Hei, Sven Inge. Normalt, så, i hvert fall her sør, så er vi vant til å se det i avisens debattspalter, og også i forbindelse med forskjellige festivaler. Vi ble vel kjent for ca. 40 år siden, og da i menighetssammenheng. Siden den tid så har vi hatt mye gøy sammen. Vi har drevet Nær Radio, du som redaktør og programleder, og jeg som medprogramleder i flere år. Vi var forlovere i hverandres bryllup, og to store høydepunkt. Det var kanskje de to turene vi hadde til USA, en gang i 99, og så var vi også over i fjor. Første gang i Nashville, Tennessee, og områdene rundt der, og nå sist gang i norske utvandreres fotspor i nordområdene. Ellers så treffes vi jevnlig. Jeg tror ikke det er en dag uten at vi melder til hverandre. Og vi treffes også jevnlig der vi diskuterer forskjellige områder som livet og døden og været og politikk. Og når det gjelder politikk så tror jeg kanskje aldri vi blir helt enige. Du har startet opp flere festivaler. Poesifestivalen, Protestfestivalen og nå sist Jesusfestivalen. Det er vel kanskje Protestfestivalen du er mest kjent for. Og det som kjennetegner deg i alt det du gjør, det er at du har en enorm glød. I Protestfestivalen så har du blant annet tatt temaer som forholdsvis fritt sitert, eller slagord, som for eksempel bare død fisk følger strømmen, eller det er helt umulig, og vi gir oss ikke. Og det sier noe om din holdning. Du gir deg ikke. I festivalen og i debattspaltene så kjemper du mot fattigdom, du kjemper mot ulikhet, og du gløder virkelig i det du gjør. Så jeg har bare lyst til å si, Inge, du betyr noe for mange. Dine synspunkter er verdifulle. De hører jeg ofte i de kretsene der jeg også vandrer. Og for all del, fortsett å gløde. Og til slutt, Inge, vi vet jo at du er en selverklært hypokonder. Og hvem andre enn deg kunne finne på å invitere fastlegen sin i 60-årsdagen? Den skal du ha. Du gjorde ikke det. Jo. Hva? Jo. For å være helt sikker på at du kommer igjen da, eller? Han sitter, hun sitter i rådet vårt også nå i festivalen. Du tar ingen sjanser. Vi har kontakt. Jeg må nødt til å ha en lege som forstår meg. Fordi at jeg går ikke til legen. Så sånn er det. Jeg blir litt overrasket over det. Du, la meg få lov å spørre. Mor og far ble skilt når du var 11. Ekteskapet ditt, eller det som var samboerskapet ditt, det røyk etter 5 år. Du har opplevd å gå konkurs, og du har vært arbeidsledig. Er det din egen historie som gjør at du i så stor grad har hjerte for, men også syn for de fattige og de som blir urettferdig behandlet? Er det der det ligger? Urettferdighet generelt. Jeg tåler ikke urettferdighet, tror jeg. Og jeg tenkte lenge på hvordan det jeg som var så redd og beskjeden på skolen, hvordan jeg kunne bli en sånn nærmest aktivist. Det var en episode på Oscar 78 som jeg tror var ganske forandret meg, tror jeg. Jeg gikk med aviser, Sørlandet. Og så var det dagen etter påske, så var det et stort oppslag på hele baksiden av faren min, på vei for å gå på ski. Kiki, som var en legendarisk journalist i byen, hadde lavet sånne bilder med sånn tekst under, som han hadde bare funnet på. Og han gikk jo da med ski, det var ikke snø, ned til, skulle ta bussen.
Så gikk det jo ikke buss, for det var jo påske. Så da måtte jeg gjøre vennereis. Men der så jeg en mann som aldri hadde klaget, men som var ensom, og som savnet ungene sine. Da så jeg en urettferdighet som har plaget meg siden. Han levde jo alene resten av livet. Han kunne jo ikke gifte seg igjen, som troende den tiden. Og det har nok vært starten, tror jeg. Og så har jeg selvfølgelig vært igjennom ting selv. Særlig det første med hvor jeg ikke fikk noen rettigheter til barnet mitt, hadde stor innvirkning da. Så alt dette har hatt innvirkning, det er klart. Sånn er vi jo. Og så har jeg jo sett andre, urettferdighet mot andre, som er forferdelig å se på. Protestfestivalen deler ut Erik Bys minnepris. Kan du nevne noen av de som har vunnet og fått den? Ja, Bob Geldof, Chris Kristoffersen, Per Fugli, Mats Gilbert, Galtung. Liv Ullmann. Liv Ullmann har fått prisen. Ja, for jeg skulle ønske at jeg kunne sitte i den komiteen, ja, som deler ut den prisen. Sånn at jeg kunne ha lagt inn et ord for at Svein Inge Olsen burde få Erik Bys minnepris. Jeg har ingen pris, og jeg har ikke et ord i den. Men jeg bare legger inn det forslaget. Og så har jeg lyst til å si tusen takk for at du kom. Takk, takk. Gud vil si deg. Takk. Takk til deg som har sett på og som har fulgt dette. Del det med så mange som mulig. Jeg minner om de daglige plussordene på Facebook og Instagram. Et minutt hver eneste dag, et nytt tema hver uke. Det leder inn i et bibelvers, og så får du med deg velsignelsen ut i den nye dagen. Og så kommer vi tilbake med nye plussprat, så lenge dere klarer å gjøre oss i stand til å lage de, så kommer vi til å fortsette med det, så nye plussprat kommer. Takk skal du ha. Gud velsigne deg. Denne episoden av Plussprat er laget med støtte fra Vaktmester og eiendomsselskapet Plusstjenester og entreprenør og eiendomsselskapet BRG.